norsk politisk historie. Vi i hvert fall ynder å bruke den betegnelsen, nemlig Rikssalen. Det var altså her i 1814 at Norges grunnlov, altså utkastene til Norges grunnlov, ble fremlagt. Det var her disse utkastene ble debattert og satt i paragrafer, og etter debatten så ble man også votert over i tillegg. Så dette er helt klart, her ble grunnlaget lagt for det norske politiske system med da grunnloven først og fremst. Vi er veldig glad for at kunnskapsminister Torbjørn Røe Isaksen og stortingspolitiker Anniken Huitfeldt er med oss til kommentarer. Nå har dere fått fem ulike perspektiver med da dertil utfordringer på da hva er situasjonen for demokratiet vårt i dag. Og vi må jo si det at det var ikke bare negativt det som kom fra disse kommentatorene. Så det er jo spennende å høre på hva som er deres tilsvar. Først ut er kunnskapsminister Torbjørn Røe Isaksen fra Høyre. Og foruten å være en stadig mer sentral politiker, så er han også statsviter og har vært journalist og skrevet i flere medier. Han er fortsatt skribent i Morgenbladet og har skrevet og medvirket til flere, for eksempel Høyre om for en ny konservatisme. Han var leder av Unge Høyre i 2004-2008 og er jo nå kunnskapsminister, men skal ut i permisjon. Så han blir vel da en av de som Erna sier at det er Norges menn som vi virkelig liker dem. For slik sett så får vi vel si at det er bra. I pappaperm. Og med det så vil jeg da egentlig gi ordet til deg og gi dine perspektiver på de utfordringene som er gitt av de ulike kommentatorene. Vær så god. Ja, tusen takk for det. Jeg skal ha 10 ukers pappaperm nå, så Erna er veldig skuffet over meg. Vi starter med det. Det er jo en ting som du ikke sier, men som ble sagt under debatten, og det er at jeg er jo også en vaskeekte droiler. Og det, broiler er jo egentlig en betegnelse for sånne kyllinger som blir flasket opp og fôret opp for å spise, og dermed er forvokste og ute av stand til å fungere i naturlige sammenhenger sammen med andre vanlige dyr. I politikken så er jo en broiler en som ikke har gjort noen ting annet enn politikk. Nå har jeg ikke nok studert og sånn også. Det er noen som sier at jeg har hatt et års arbeidserfaring. Da var jeg redaktør i det konservative tidsskriftet Minerva. Hadde en deltidsstilling i Civita. Hvor nært det virkelig arbeidslivet det er, det øver man ikke å dvele veldig mye over. Det er ikke veldig nært, det kan jeg avsløre. Og en av de tingene som går igjen i veldig mange av innleggene, jeg har ikke tenkt å svare på alle de 15 konkrete utfordringene. Det tror jeg ikke er mulig, men en av de tingene som går igjen, det er hva er et folkestyre, og hva skjer hvis folkestyret vårt blir mindre representativt? Og det er et veldig godt spørsmål. Og jeg tror Jens formulerte det også ganske godt, noen for øvrig også da har skrevet om i Klassekampen. Og det er at paradokset er jo at det er ingen egentlig som vil ha politikk som består av broilere. Alle sier at de vil ha politikk som består av folk som har levd det virkelige livet, vært ute i arbeidslivet, etc., etc. Samtidig så er det ikke til å legge skjul på at mange av de politiske talentene, eller de politikerne man ser mest til, de politikerne man hører mest fra, er nettopp broilere. Jeg synes et interessant spørsmål, det er hvem er da vi? Og hvem er det som eventuelt blir usynliggjort? Jeg tror en ting som kan nyansere dette litt, det er at i Norge så er det heldigvis ikke sånn at bare fordi man er politisk broiler, så har man en helt bestemt bakgrunn. Altså man har selvfølgelig en bakgrunn i den betydningen at man har jobbet i et politisk parti, og først og fremst drevet med politikk. Men hvis man ser på den sosiale bakgrunnen til norske politikere, også til norske broilerpolitikere, som da ofte er unge, selv om det må være rimelig å si at for eksempel en politiker som Erna Solberg, eller en politiker som Trond Giske, også er broiler i den forstand at de har hatt få jobber utenfor politikken. Samtidig så tror jeg en av grunnene til at det blir sånn at vi som er broilere liksom lettere kommer fram, det er rett og slett fordi jeg tror de politiske egenskapene og ferdighetene som kreves er litt annerledes enn tidligere. Før så var det sånn at du kunne være en godt respektert, dyktig stortingsrepresentant fra ditt hjemfylke, ha lang arbeidserfaring, du kom hjem, du møtte velgere i lokaldemokratiet ditt, du møtte et partilag som var relativt oppegående, og så holdt du på med ditt på Stortinget, noe sak, noe som handlet om hjemfylket, en gang
En gang imellom så var det kanskje sånn at du skrev et leserinnlegg eller noe sånt. Jeg spurte en gang en som het Pål Tynne, som satt for Høyre på 80-tallet, så klaget jeg over at det brukte veldig, veldig mye tid på å rett og slett svare på e-poster og ting på Facebook og sånt. Så spurte jeg, hvordan håndterte du det da du var representant? Jo, sa han, jeg sluttet å svare på brevene som kom, og da sluttet de også å komme. Mitt poeng at i dag så enten vi liker det eller ikke, så fremelsker vi jo, og ikke bare vi som i pressen, men sånn, vi som i Norge, fremelsker jo ofte politikere som rappe og kvikke, som kan stå seg godt i debatter, som kan levere kjappe, gode overskrifter, som uredde, som til stede og komfortable med ulike medier, forskjellige sosiale medier, og alt det gjør at egenskapene som skal til for å være en vellykket politiker, kanskje har endret seg litt. Hvis man ser på disse håpløse terningkastene som gis av politiske redaksjoner, de fleste har sluttet med dem. Dagblad, Inger Merete, holder fortsatt på med å gi sånn statsråd-terningkast og sånn. Så det, ikke du kanskje, men Dagblad gjør det, og en del andre aviser gjør det. Så det påfallende hvordan det man alltid vurderer tyngst, det hvordan ser denne politikeren ut utenfra? Det man sjelden vurderer, det det en god politiker, det en god statsråd med tanke på hvordan han eller hun jobber med embedsverket sitt? Jobber politikeren godt med lovsaker? Har politikeren koll på de politiske prosessene? Man kan se det tilsvarende på Stortinget. Hvis du en dyktig politiker som jobber godt med sakene, kanskje får gjennomslag, ikke de store tingene, men i de små tingene, som ofte det som realistisk hvis du stortingspolitiker, så det allikevel god sjanse for at du kan bli ansett som ganske dårlig eller svak, eller ikke minst det verste som kan skje med en politiker i vår tid, usynlig. Og usynlig betyr ikke nødvendigvis at du ikke hjemme og møter velgerne dine i fylket ditt, men usynlig betyr at du ikke har pressoppslag, ikke har leseinnlegg, ikke har mange følgere på sosiale medier. Jeg tror ikke det noe å gjøre med dette, og det ikke bare negativt heller. Jeg tror man bare må konstatere at det også med på å forme hvilke type politikere man får. Det snakkes mye om i dag at det kortere vei mellom PR-bransjen og politikken. Og det har nok også kanskje noe med at mange av de samme egenskapene som man ønsker seg i kommunikasjonsbransjen også viktige i politikken. Og igjen, jeg tror ikke det noe vi bare kan si det viktig for rikspressen eller noen få synser. Jeg tror også det det som faktisk med på å gi gjennomslag. Det betyr at en del av sliterne i politikken, de får mindre oppmerksomhet enn tidligere. Så det alltid slående i disse debattene hvordan vi diskuterer alltid hva som de store problemene, men hvem det som egentlig blir usynliggjort? Simen Ekern sa at Donald Trump fremmet et bilde av at det amerikanske folket først og fremst bestod av hvite mennesker i sørstatene. Og jeg tror at en av nøklene til å forstå hvorfor Donald Trump, som jeg for øvrig mener en helt forferdelig president, som alle andre i Norge, det ingenting kontroversielt med å si det, men hvordan han har klart å komme så langt som han har gjort, fordi at for veldig mange hvite arbeiderklassevelgere i sør, så ønsket de en representant som forstod at de også var en del av det amerikanske folk. Det nøkkelen til å forstå Donald Trump. Hvem som blir usynliggjort i norsk politisk debatt? Vi har allerede snakket om at for eksempel sammensetningen av folk på Stortinget annerledes enn tidligere. Det færre med yrkesfagbakgrunn, færre med fagbrev, færre som har vært aktive eller jobbet i næringslivet, den type ting. Gud forby at du til og med har eid noe, da må du jo, som vi ser på Jonas Gahr Støre, må du jo stå til ansvar for hver eneste minste økonomiske transaksjon du har gjort, i tillegg til at du da må stå til ansvar for om du investerer i et helt vanlig aksjefond, som mange gjør, eller i et såkalt etisk aksjefond. Men de som, det umulig å lekse opp alle gruppene som blir usynliggjort, men noe som har slått meg i hvert fall, det at noen som blir usynliggjort i, kanskje ikke så mye, bare i politikken, også i hele samfunnsdebatten, det de 30-40% av Norges befolkning som har yrkesfagutdanning. Det utrolig lite arbeidslivsjournalistikk i Norge. Det utrolig lite journalistikk om næringsliv og arbeidsplasser.
Og da mener jeg ikke at man ikke dekker de store økonomiske krisene og sånn, men det lite som handler om det som viktigst for de aller fleste voksne mennesker i Norge, ved siden av familie og sånn, nemlig hvor man jobber. Det nesten uten unntak umulig å finne artikler eller reportasjer som handler om for eksempel arbeidsplasser, hvor det stort sett folk med yrkesfaglig utdannelse som jobber, hvis ikke det da koblet til en eller annen problemstilling rundt sosial dumping eller et eller annet som går dårlig. Norsk industri, norsk næringsliv, store, viktige norske bransjer som for eksempel eksportrettet fiskeriindustri og oppdrett, så å si usynlig hvis det ikke handler om lakselus eller andre dårlige ting. Så det ikke sikkert at det kan redde norsk demokrati og norsk politikk, men det i hvert fall verdt å ta med seg i diskusjonen. Og så det alltid verdt å ha en viss selvinsikt når man har debatter som dette. Jeg kan mene mye om mye rart. Jeg kan ha mer eller mindre godt utgangspunkt for å gjøre det. Men jeg må likevel alltid innse hvem jeg faktisk er. Som statsråd og som politiker, selv om jeg fra Porsgrunn og ikke fra Oslo og har lærerforeldre og alt mulig sånt, så jeg likevel en del av en bestemt boble i det norske samfunnet og også i samfunnsdebatten. Et siste poeng til slutt, og det valgdeltagelse. Hvorfor går folk og stemmer? Jens Kiel, han ville gjerne ha de rene og de ranke. Han ville ha tilbake Einar Gerhardsens Arbeiderparti og Høyre fra et eller annet punkt rundt 1890. Da hadde vi ikke sykelønnsordning, Jens. Men det i og for seg greit å få det tilbake allerede. Det ikke sikkert at en mer polarisert politikk med såkalt tydelige alternativer bra for et demokrati. Tyske sosialdemokratiske kansleren Helmut Schmidt, han sa det at en politiker med visjoner burde oppsøke lege. Og det ligger noe i det. Det kanskje ikke det mest inspirerende hvis man har politikere som handler de store visjonene. Det like fullt sånn da, at det kan være et sunnhetstegn i et samfunn at ikke de politiske skillelinjene alt for store. Og jeg mener i hvert fall at det et sunnhetstegn i det norske samfunnet at for eksempel Høyre og Arbeiderpartiet, som de to største partiene, ikke motpoler i betydningen at de ligger til ytterst på hver sin skala. Hvis det hadde vært Fremskrittspartiet og Rødt, som var de to store partiene i Norge, så tror jeg ikke norsk politikk hadde blitt bedre eller sunnere av den grunnen. Men tilbake til valgdeltagelse. Dere som unge her, de bruker millioner av kroner hvert eneste år ved valg på å forsøke å få dere til å stemme. NRK, de gjør seg mye dummere enn de hvert eneste år, fordi de tror at det det som skal til for å få unge til å sitte hjemme og se på valgkamprelatert stoff en fredag kveld. Ja, jeg vet ikke om det stemmer, men det i hvert fall det de tror. Vi bruker masse penger på å få bloggere til å blogge om valgkamp og få andre til å engasjere seg. Så bruker vi alltid argument om at din stemme teller, eller at du må ivareta dine interesser, eller at hvis du ikke stemmer, så kan du heller ikke klage etterpå. Og alt det kanskje delvis riktig, selv om det selvfølgelig matematisk sett skal utrolig mye til for at akkurat din stemme det som avgjør valget. Det veldig vanskelig. Men det meste av valgforskningen peker på som grunnen til at folk går og stemmer i dag, vet du hva det Det rett og slett en følelse av medborgerplikt. Altså at man stemmer ikke fordi at man mener det helt avgjørende for ens egne interesser, eller i et fredelig land som Norge fordi det helt avgjørende fordi dette valget vil avgjøre alt som viktig for meg de neste 10 årene. Nei, man stemmer fordi det det voksne, ansvarlige medborgere faktisk gjør. På engelsk kalles det civic duty. Altså man gjør det fordi det en medborgerplikt. Og det betyr at selv om man kanskje ville fått høyere valgdeltagelse med en mer polarisert politikk, hvor enda mer stod på spill, så tror jeg kanskje det ville vært en sykdomstegn for det norske demokratiet, mer enn vi har i dag. Og så kanskje det som burde bekymre oss aller mest, det hvis vi begynner å stille spørsmålet, det virkelig verdt for meg å stemme, gitt mine interesser, etc., etc., i stedet for at man tar det som utgangspunkt at som voksne ansvarlige borger, på samme måte som man oppfører seg og snill med naboene sine og ikke snyter på skatten og ikke kjører 140 i 80-sonen, så går man faktisk og stemmer og bruker de 15 minuttene på det, for det det skikkelige, ansvarlige folk gjør. Takk.
Tusen takk. Neste person ut, det Anniken Huitfeldt. Hun stortingspolitiker, leder av Stortingets utenriks- og forsvarskomité, tidligere barne- og likestillingsminister, arbeidsminister og kulturminister. Og i likhet med kunnskapsministeren så har hun da skrevet flere bøker, og hun har også vært forsker på forskningsstiftelsen FAFO. Og disse bøkene har blant annet vært om fagbevegelsen, om det globale ekteskapsansvaret og næringslivets... Det globale ekteskapsmarkedet. Åh, oh, unnskyld, ja. Markedet, tusen takk. Og næringslivets samfunnsansvar. Det er viktig å få fra. Du har hatt en fin utfordring. Det var veldig flott at du kom hit i dag. Du har vært, som noen av dere også har løpt litt tidligere i dag, veldig sporty at du stiller opp her sånn. Og det er jo litt av tanken her sånn med dette med at vi har invitert også Arbeiderpartiet. Det er på en måte for å få en representant fra hver av blokkene. Vi beklager jo at vi ikke kan ha med alle partiene, men vi ser det som den mest hensiktsmessige formen, og at vi da får en god... en god debatt etterpå, i hvert fall mellom da kommentatorer og politikere. Så, vær så god, Anniken Huitfeldt, du har ordet, vær så god. Tusen takk. Jeg kom inn på Stortinget i 2005, og da sa mannen min til meg at nå er det vel glad, Anniken, for han gikk i parallellklassen min på videregående i alle år, og han visste at det jeg drev med mest på videregående, det var elevrådsarbeid. Når du kom inn på Stortinget, når du kom inn i Norges største elevråd, nå kan du drive med elevrådsarbeid på heltid. Og det er jo litt sånn at politikken består av veldig mange mennesker som er engasjerte på ulike fronter. Og de som sier, og de sa det i hvert fall da jeg var yngre, at nå går demokrati tilbake, man er mindre opptatt av politikk, man blir mer egoistisk. Hvis vi ser på tallenes tale nå, så viser det at dagens ungdom, sammenlignet med min, langt mer reflekterte, langt mer opptatt av politikk, drikker mye mindre alkohol, gjør mer lekser, i det hele tatt er mye mer skikkelig. Og så sier man altså at jo, men i dag så lever man i en ekkokammer, og at man bare leser Twitter-meldinger og Facebook-oppdateringer som man selv er enig i. Så viser det seg jo, hvis man tar for eksempel valget i Storbritannia med Brexit eller Trump i USA som bevis på at man lever i et ekkokammer, så er det de som bruker sosiale medier aller mest, som etter min mening er de mest reflekterte. Det er de som minst tror på høyre populistiske løsninger. Det er de som er mest opptatt av at vi lever i et samfunn hvor det kanskje ikke er enkle løsninger. Og hvis dere sammenligner skolevalget, jeg vet dere hadde skolevalget på Eidsvoll for noen dager siden, og nå gjorde Arbeiderpartiet det mye bedre enn jeg brukte på skolevalget på Eidsvoll før i tida. Hvis man sammenligner spørsmålene, mye mer reflektert, mye mindre show enn det det var på 80-tallet. Så hvis jeg skal se på hva som er demokratiets muligheter i fremtiden, og hvor stabilt det er, så jeg er enig med de som er optimistiske. For i Norge så er demokratiet fundert på en annen måte. De politiske partiene, i motsetning til veldig mange andre land, er basert på frivillige organisasjoner. Frivillighet. Og det er jo egentlig ikke valg som skiller oss fra andre land. For valg har de i veldig mange land. Men det som skiller det norske valgsystemet er at vi har skikkelig valgkamp. Og jeg tror at vi i alt for stor grad liksom ser på valgkamp som en sånn, et eller annet sånn skittent, og da vi kommer og lurer folk og sånn. Men det er jo egentlig det flotteste i et demokrati. At det er en reell konkurranse om hvem som har makt. Og hvis jeg skal være bekymret for noe, så er det når politikere i en eller annen kommune lager avtale om at den og den dagen skal vi ikke drive valgkamp, da kan ikke AUF-erne komme hit, for her har de andre partiene bestemt at her skal det ikke drives valgkamp på denne dagen. Eller, som vi ser på veldig mange steder på Romerike og andre steder, at det offentlige rom, Storgata, markedsplassen, torget er borte, og erstattet av private kjøpesentre, hvor man ikke slipper til. For der skal man ikke ha noen som plager folk med politikk. Men altså, konkurranse og makt, det er valgkamp. Det er demokrati. Og det er det som skiller oss fra mange av de landene som vi ikke ønsker å samarbeide med. Det vi ser i veldig mange europeiske land nå, det er jo at man går tilbake til den der stolte, ordentlige mannsrollen. Hva kommer det av? Det ble sagt at jeg var forsker her. Jeg skal ikke si mye om min forskningstid, for jeg fikk stort sett barn da jeg var forsker, så jeg leverte ikke så veldig bra. En veldig bra system i Norge da. Men ikke sant? Det jeg gjorde var å bare på å lage en sånn levekårsundersøkelse i Irak. I Norge så vet vi jo omtrent hva folk spiser på brødskiver, hvor stort hus det bor i, alt sånn. Man har fått ganske god oversikt da, over norske folk, levekårene til norske folk. Og så hadde det vært diktatur i Irak i veldig mange år. Og skulle vi finne ut hva er levekårene til folk i Irak. For der visste Statistisk sentralbyrå ingenting om folk.
For den type kunnskap var en trussel for enhver diktator. Og så det, gikk vi inn, ikke jeg da, men sånn som tok undersøkelser, gjorde undersøkelser, og skulle måle, og jeg skulle skrive kapittel om jenter. Og hva var situasjonen for kvinner i Irak, hvis vi sammenlignet på ett område tidlig 2000-tall, med de som var født tidligere? Og det var at de unge jentene leste dårligere enn bestemødrene. Sånn? For da økonomien gikk fremover i Irak, så kom jentene ut i arbeidslivet, ble frigjort. Men når økonomien gikk tilbake, når man ikke klarte å levere økonomisk oppgang, da lente politikerne seg på det religiøse lederskapet og skulle tilbake til den sterke, store, stolte irakiske mannen. Det har vi sett i mange land i Midtøsten, men vi ser jo også disse tendensene i mange land på vårt kontinent, i Europa, i Russland, hvor på en måte kvinneutregjøring blir en indikator på noe som har gått for langt. Og vi ser det ikke minst i spørsmålet om homofili. Altså homofili i mange østeuropeiske og sentraleuropeiske land var ikke tema for en del år siden. Man snakket bare ikke om det. Og ikke så lenge siden så var jeg i et sentraleuropeisk land, og da var det en politiker i nasjonalforsamlingen som var nasjonalist, som sa at jeg skal kjempe mot at EU tvinger meg til å bli lesbisk. Men dette er noe som kommer utenfra, i motsetning til den nasjonale stoltheten. Og det vi kanskje ikke ser, er at disse autoritære kreftene ofte allierer seg med antidemokratiske krefter, og at dette blir et tegn i tiden på noe som kanskje på et område ser som ren diskriminering om homofile, men egentlig handler om en reell trussel mot demokratiet. Så det som jeg er optimistisk, jeg tror det kommer til å gå bra, men grunnen til at det går lettere i Norge enn i andre land, er at vi har økonomisk framgang. Sant? Derfor så handler valgkamp i Norge ikke om hvor skal du kutte, Torbjørn, og hvor skal jeg kutte? Men det handler om hvor skal vi bruke ekstra penger i årene som kommer. Og vi vet jo at vi klarer ikke å bruke like mye penger i årene som kommer. Det sier Norges Bank. Vi lærer alle folk om 2-3% baner og 4% baner, men det kommer til å bli mindre penger i fremtiden enn det vi har sett til nå. Så vil jo jeg som Torbjørn si at jeg helt enig i at det er viktigere at boring is best. Og at ofte politiske motsetninger, det bidrar jo til at det settes opp løsninger som er enkle. Og det er jo slik, etter min mening, at de som har de enkleste løsningene, de er de som har minst kunnskap og minst å levere. Hvis det blir veldig stor avstand mellom det man lover et valg og det som blir realiteten, da mener jeg at tilliten til det politiske systemet, det svekkes enda mer, for det blir veldig stor avstand mellom det som er lovet og det som er leveret. Så var du litt inne på dette med humor i valgkamp og sånn, liksom kritikk av NRK på det, men det er også et område hvor det har blitt bedre. Det var verre før. Så Sjåstad, som var forsvarsminister i Norge, han gikk rundt på en sånn trehjulsykkel i et TV-studio. Og jeg er jo den som politikeren som har forsøkt å ta i hvert fall et oppgjør med all den her kjendiseriet i politikken. Altså, jeg skal ikke henge ut Dagblad, men Dagblad, en dag hvor jeg skulle på en stor middag i Norges Bank, da hadde jeg vært på møte, jeg var stas, hadde jeg vært hjemme, lagt middag, fått meg kjole, og jeg fant en strømpebukse heldigvis som var helt innerst i skapet. Og den var litt gul i, men den passet kanskje ikke helt. Og så kom jeg på Norges Bank, og jeg synes jeg gjorde en god jobb som statsråd i det hele tatt. Men hva ble anmeldelsen? Terningkast 3. Strømpebuksa var ikke fin nok. Da følte jeg at liksom, jeg hadde vært i elevråd, jeg hadde vært i ungdomspolitikken, tatt min utdannelse. Men da jeg kom der og stod der, så var det liksom jentene innerst i kroken på ungdomsskolen. Hei, strømpebuksa der er ikke fin nok. Og det mener jeg, vi har sett det veldig mange områder, at kvinner i politikken, vi blir ofte kjentifisert. Altså vi blir spurt om ting og behandlet på en helt annen måte enn gutter. De får lov til å være kloke, mens jeg blir alltid spurt om hvordan går det med barna? Hvordan går det med strømpebuksa? Eller som ble spurt av en journalist. Du har 3 barn. Var de planlagt gjennom at det kom så tett? Jeg tror Torbjørn at du aldri har gjort den type spørsmål. Men det viser altså at vi behandlet kvinnelige og mannlige politikere på veldig forskjellige måter, og at vi puttes igjen i en kjendisrolle. Og det vil jeg protestere veldig mot. For det er det vi leverer. Det som er kjedelig, det som er traust, det er det som gjør at vi kan være ordentlige politikere. Så vil jeg si at det er ofte sånn lett i politikken å si når vi er politikere sammen, så skylder vi på dem.
Så vet, bare vi hadde kommet ut med vårt budskap, så hadde det gått veldig bra. Jeg veldig kritisk til alle politikere som i sin alminnelighet går til kritikk av pressen og sier at de driver med løgn. Det mange ganger jeg har ønsket å si litt av hvert om ulike aviser, men vi ser at det autoritære stemninger i land hvor man systematisk går til angrep på pressen. Vi skal ikke diskutere partipolitikk her, men jeg vil si at jeg sjokkert i denne valgkampen hvor noen går mer til angrep på pressen fra regjeringskontorene enn tidligere, og det ikke ditt parti. Det flytter det politiske skillet i Norge, og vi ser også en valgkamp, hvor det et poeng for noen statsråder å ikke opptre sammen. Det altså nytt inn i norsk politikk. Jeg mener at det å finne kompromisser, være samlet, kanskje ikke har de helt klare alternativene som Jens Kiel opptatt av, at det en visjon i seg, det en visjon i seg selv, det at man finner samlende løsninger. Jeg kan også snakke 10 minutter til, men vi ble egentlig ikke enige om å snakke 10. Det en yrkesskade vi har også snakket veldig lenge. Jeg tror vi lar den yrkesskaden ligge, så vi åpner for diskusjon med de som har vært i panelet her i Akta for meg. Ja, da skal jeg få lov til å ta rollen som en person jeg har skrevet en bok om, nemlig Peder Anker. Han var den første presidenten som ble valgt her på Riksforsamlingen, og etter beste evne, så det var ikke så veldig god, så skulle han da være ordstyrer. Og han hadde store problemer, fordi dette var på en måte absolutt i støpeskjeen når det gjaldt politisk kultur i Norge, så det var ingen gode forretningsordner eller andre ting. Men nå det jo på en måte mulighetene for de tre, fire vi har igjen her sånn, som til å komme med noen oppfølgingsspørsmål og gjerne få en liten debatt ut av det. Vi håper for det, det det dette salen her til for. Jeg vet ikke, ingen vet. Så nå har det jo fra begge hold kommet noen kommentarer om Dagbladet. Du ikke en person. Nei, ikke sant. Det. Tar på deg også. Ja, okay. Så jeg vet ikke om du har lyst til å begynne. Ja, på vegne av denne verdens terningkastere, så kan jeg jo for min del kan bare sånn si personlig at jeg bare har kastet terning på filmer og et og annet show, men i den sommer hvor det har vært mye snakk om norske verdier, så kan det også sies å være en norsk verdi at vi faktisk bruker selve symbolet for vilkårlighet, nemlig terningen, på det å ha en gjennomtenkt vurdering av noe. Altså medier i nesten alle land har skalaer som de liksom plasserer noe på når de anmelder filmer og bøker og sånn, men det altså bare i Norge vi har da dette, så vidt jeg vet, har dette terningkastet. Altså nå kom det jo uhorvelig mange spørsmål til dere i sted, og det var ikke så rart at man på den korte tiden her ikke liksom bare kostet gjennom alle, men av den grunn så har jeg også litt lyst til å gå tilbake til spørsmålet jeg stilte om skolen og om pensum i skolen, og om læreplanene der som ikke sant, kan være ganske løse, kanskje særlig når det gjelder litteraturfeltet og kulturspørsmål som jeg har vært opptatt av. For det nå en gang sånn at når man snakker om institusjon og alt dette og grunnen til at det norske samfunnet som det så det en lang vei dit. Den preget av både historie, kulturhistorie, slike stemmer, og der har skolen et viktig dannelsesoppdrag og en innsikt i dette. Og det jeg har vært litt bekymret for, det at hvis skolen ikke tar det dannelsesoppdraget tilstrekkelig alvorlig, så blir den kunnskapen og den innsikten forbeholdt kanskje sånn som Torbjørn og meg som lærerforeldre, ikke sant? Eller de som har en lærer som spesielt opptatt av dette. Og jeg har lagt merke til når jeg har deltatt i forskjellige skoledebatter, så støter jeg på veldig ofte på stemmer som synes at innblikket for eksempel historisk litteratur i fastere pensumlister som gir bestemte forfatterskap som viktig, at det ganske sterk motstand mot det, for man mener at det viktigste da den kompetansen man får, altså det liksom å kunne utgjøre disse ting, og det å på en måte gå bakover i tid og bruke den provinsiktige prosessen som fører frem til i dag, det mindre viktig. Og derfor har jeg lyst til å spørre da de to, altså hva de mener er skolens rolle i å, og hva som på en måte sentralmaktens rolle i å mene at det visse historiske punkter, kanskje visse forfatterskap, visse hendelser, som man bør være unnet å ha innsikt i hvis man har vært elev i den norske grunnskolen. Jeg tror vi tar tilbake til politikerne, for det så mange i salen som hadde rørt seg, men det Jeg var med å utrede kunnskapsløftet som nå sentralt for skolen, og det var jo en del partipolitisk uenighet om det. Men når det gjaldt sentrale læreplaner versus lokale, så var det vel da Høyre og SV som i utdanningskomiteen fant ut at man ville ha mer bestemt lokalt, mens Hernes på en måte hadde stått i en tradisjon hvor ting skulle mer sentralstyres. Jeg tilhører den sosialdemokratiske samfunnsbyggende tradisjon, og vil jo ha mer sentrale læreplaner hvor det bestemt nasjonalt hva man skal lære, for det veldig store
forskjeller, men at det metode som det skal være frihet på. Så jeg enig med deg, jeg vil gjerne at vi skal vite hvilke forfattere som man lærer av nasjonalt. Kunnskapsministeren? Ja, altså jeg enig i, eller jeg mener at det helt åpenbart at det ikke sånn at i skolen så det irrelevant hva man leser. For noen sånn tidlig skoleløp, ikke sant? En gutt som sliter med å i det hele tatt klare å lese noe, så kan det være en periode sånn at ja, men det bedre tross alt at du leser en tegneserie enn å ikke lese noe. Det ikke irrelevant, det ikke sant? Man bare skal lese, lære den tekniske ferdigheten lesing. Man skal lære om norsk litteraturhistorie. Man skal lese sentrale klassiske verk. Alt det viktig å gjøre i skolen, og en av grunnen til at jeg fremmet dette forslaget med sånn kulturkanon, som en slags liste over de viktigste kulturelle verkene i norsk historie, det var nettopp for at det kunne bli brukt også inne i skolen som en sånn referanse til det. Og så er grunnen til at jeg litt skeptisk, jeg ikke så helt avvisende, men grunnen til at jeg litt skeptisk til å ha en sånn liste med forfattere i pensum, det for at dette blir veldig teknisk, da det kanskje bare akkurat skolefolka som veldig opptatt av det. Men det for at den gamle læreplanen var veldig detaljert. Ikke sant? Da var det sånn, hvert eneste årstrinn så stod det sånn, i år kan du til dømes lese, og så var det liksom fire forfattere. Og det var en veldig tydelig, ikke sant, når staten velger, så velger staten også å legge vekt på noe. Det var for eksempel veldig tydelig at det var veldig tydelig mannlig overvekt. Det var veldig tydelig at det var særlig forfattere fra 20-30-tallet, altså hele norsk etterkrigslitteratur var mye mindre synlig. Og alt det gjør at jeg tror det bedre alt i alt at man har mer overordnet formuleringer, men ikke begynner med en sånn oppleksing. Og det spørsmålet, ikke sant? Og hvis du skal ha en sånn oppleksing, så burde du uansett holdt deg til noe som var helt sentralt. Da det sånn Ibsen, det liksom kroneksempelet. Jeg mener at hvis du har gått gjennom norsk skole, med dere skoleelever, har dere lest Ibsen på skolen? Ja. Det var bra. For altså, hvis du har gått gjennom norsk skole og aldri hatt et Ibsen-stykke, så er det en fallitterklæring. Altså, det vil være en semiskandale i hvert fall. Ja. Men det kanskje vi ikke blir enige om da, å ha noen mer sentrale læreplaner? For det er jo noe med at når samfunnet blir så fragmentert, så skolens et dannelseselement er jo et nasjonalt prosjekt også. Ja, det er sant. Det er det. Men du vet at altså, og det er, problemet her ligger egentlig i hva slags, altså, for å forvalte dette dannelseselementet i skolen, så er det minst like viktig del av det. Det er hva er det den norske lærerstanden på vegne av oss alle oppfatter som det viktige. Og vi får ta et sånt problematiserende eksempel, da. Det er rart om vi skal bruke all tiden på dette, da. Men ikke sant, vi har jo... Norsk er det viktigste faget. Ja, men altså, de fire store. Det er ikke sikkert at alle de fire store er... Og det er liksom det man skal holde seg veldig hardt til i norsk skole i dag. Det kan godt hende at det å bytte ut en av de fire store med Aksel Sandemose, eller bytte det ut med et eller annet fra norsk etterkrigslitteratur, eller enn si hva hvis du skal lese moderne norsk litteratur fra de siste 40 årene, skal staten da også gå inn og si at jo, men det er disse fire vi mener er det sentrale. Så jeg tror det er bedre sånn for læreplanen sin del å ha det mer, litt mer overordnet, da. Det betyr ikke at man ikke skal lese norske klassikere, skjønnlitterære klassikere. Det må man gjøre. Ok, Jonas Lie henger i en tynn tråd med andre ord. Men det er ikke... Er du enig i det? Jonas Lie er hele familien med hans på Gilje. Uansett, jeg tror vi skal gå til et annet del. Jeg ser at Simen kom med fingeren, for jeg skal være høflig nok og besvare. Vær så god, du har ordet. Nei, bare i forlengelsen av dette med de fire store og norske klassikere, så tenker jeg vi sitter på Eidsvoll, som åpenbart er et helt avgjørende sted i norsk historie, og så er det jo samtidig også en åpenbar del av en europeisk historie og en demokratisk historie som rekker mye lengre enn Norge. Og så, uten å trekke opp hele denne debatten om nasjonale verdier, men i forlengelsen av dette med kulturkanon og gjerne også kulturministerens bunadstale og Sylvi Listhaus diskusjon om hvorvidt menneskerettigheten er noe annet enn det vi har her i Norge. Kan det være sånn at politikere trives best med å late som at demokratiet er noe som foregår inni Norge, fordi at det er der man kan
se ut som man får gjennomslagskraft for det man har, og at man i alt for liten grad forholder seg til nettopp at for eksempel menneskerettighetene en del av, av grunnloven, og det gjør at man åpner for en sånn rar diskusjon om, om, om hva Norge fordi man ikke bruker nok tid på å forklare velgerne i hvor stor grad vi en del av, av andre lands demokratier, også at denne innadventheten kan bli et demokratisk problem på den måten, fordi velgerne ikke i tilstrekkelig grad får det diskutert, eller, og, og dere ikke tar det opp nok. At vi ikke bare Norge, vi også noe mer enn en, en Norge, selv når vi sitter på et sånt. Anniken vifter ivrigste ting her. Ja, men, og da tror jeg, jeg jo mer optimistisk, fordi at den nye generasjonen jo mer internasjonalt orientert enn det den eldre og mer opptatt av problemer i verden, så hvis vi trivialiserer den politiske debatten mye, så tror jeg vi mister mange av de som av de unge mer reflekterte. Og hvis vi ser igjen på om Brexit i den grad det kan være en, et eksempel på at det, at det forenklede ofte vant, så var det et veldig stort flertall blant de unge for å gjøre noe med det. Men det vi ser også i Europa nå jo at frihandel, som idé, møter økende motstand både fra den europeiske høyre og den europeiske venstre siden. Og at de som tror at man kan gjøre USA great again gjennom å bare kjøpe amerikanske varer, de har fått, det jo en helt forferdelig strategi. Altså hvis man tror at man, med en Volvo for eksempel, som har 100.000 deler fra 100 land, og så kan vi gjøre Sverige stort igjen gjennom å bare handle svenske varer, så det så det umulig. Så det som problemet, ikke sant, hvis vi ser på, hvis vi ser på frihandel, hvis vi ser på overnasjonalitet, jo etter min mening at europeiske politikere alt for mye i stor grad nasjonalt har skyldt på Brussel for avgjørelser de egentlig har tatt selv. Og dermed spilt opp under en altså at man fraskriver seg ansvar for de avgjørelser som man har vært med på, enten med internasjonale frihandelsavtaler, enten med avgjørelser i Brussel, eller menneskerettigheter internasjonalt. Var det svar? Det var fint. Torbjørn, hvis jeg får lov til å kalle det. Vil du følge opp? Er det noe du... Ja, jeg litt usikker på hva, hva Simen egentlig... Altså, kanskje jeg skal gjøre som Anniken, og bare si noe, noe litt relatert, men... Altså, jeg, en ting som Inger Merete nevnte, som jeg veldig enig i, som er liksom på vakt mot, det også, og det også relevant for den demokratidiskusjonen, da, det en tanke om at ja, men det eneste du trenger å lære en type sånn, det bare kompetanse, du trenger noe kunnskap i vårt samfunn, ikke sant? For at du kan jo bare google deg fram til fakta og kunnskap, så det trenger du ikke, du trenger bare kompetanse. Du må lære noen ferdigheter og kritisk tenkning og kreativitet og sånn. Alt det super kjempeviktig. Men du må jo, det må være noen ankerfester for at du skal kunne for eksempel forstå det norske demokratiet. Det umulig å forstå det norske demokratiet hvis du bare kan om demokrati som en slags internasjonalt fenomen. Du må forstå hvorfor har det norske demokratiet, hvorfor var det avgjørende at vi hadde en forsamling akkurat her? Hvorfor var det avgjørende at det også var en forsamling hvor mange norske bønder deltok? Hvorfor var det avgjørende at norske, du tenker ikke kunne alt dette til å gå og stemme, altså folkens, bare sånn at det heldigvis har ikke en test for det. Men hvorfor er det avgjørende hvordan den norske bondestanden så ut, at vi for eksempel hadde etter all sannsynlighet blant de mest lese- og skriveføre bønnene av, av noe europeisk land, ikke sant? Alt det med å prege det samfunnet vi i dag. Og det sånne ting du kan ikke bare, du kan ikke, altså uansett hvor mye informasjon du har tilgjengelig, så kommer du ikke bort fra at du trenger også fast kunnskap. Ja, du må vite noe. Du kan ikke bare lett å si om jeg kan google meg fram til når grunnloven i Norge kom. Du må faktisk vite noe også. Det noe fast, en kjerne av kunnskap, fakta, som du må kunne. Og så er jeg enig i at jo, det en viktig, altså, vi må forstå at eller det viktig også at menneskerettigheter jo ikke noe vi har funnet opp i Norge. Og at noe av premisset for FN jo at menneskerettigheter universelle, det gjelder alle mennesker. Men det litt vanskelig, jeg vet ikke helt hvordan man skal få det inn i debatten sånn på en, utenfor Morgenbladet, så vet jeg ikke hvordan man skal få det inn i en politisk debatt. Men
kanskje det være å snakke om kulturkanon og holde tale i bunad, da. Og minne folk på grunnlagsteksten, jo også åpenbart bære preg av hvordan den skapt, men også var fryktelig inspirert av andres grunnlager. Og at det noe av grunnen til at det går an for Listhaug å late som at menneskerettigheter noe annet enn den norske grunnloven, er at det i liten grad kommer til. Ja, altså, jeg er veldig kritisk til den innfallsvinkelen der, fordi at jeg mener at den ofte, altså ikke hvis den sånn som du sier, jo, det relevant, grunnlovsfedrene var også inspirert av det som hadde skjedd i Frankrike, i USA, de var inspirert av liberale, radikale opplysningsideer, etc. Det selvfølgelig relevant å vite. Men det blir veldig ofte, særlig fra en del sånn, fra akademisk hold, så blir det veldig ofte til, men den norske grunnloven jo bare en grunnlov. Den jo ikke noe norsk med den. Dette jo demokrati, det jo en universell verdi. Bunaden har jo opphav i folkedrakter, som vi også ser i andre europeiske land. Da går du glipp av nettopp det jeg forsøker å formulere i innledningen min. Det relevante spørsmålet som gjør at den var norsk, jo ikke at det ikke finnes andre steder, men at det finnes med en bestemt kulør i vårt land. Det norske samfunnet og demokratiet distinkt. Det annerledes, akkurat som det tyske det, det franske det, og det italienske og det japanske. Og hvis man ikke har med seg det, da man en sånn borger av et eller annet sted i verden, da, uten noen som helst innsikt i sitt eget samfunn. Jeg får sitte i en liten kort. Veldig kort, veldig kort. Jeg grunner meg til å reise internasjonalt og møte andre politikere etter det som har blitt sagt om menneskerettighetene. I Tyrkia og andre land, de råopplest på hva vi sier om menneskerettigheter. Fordi de sier i andre land at de skal følge menneskerettighetene, det passer bare ikke helt nå. Og hvis vi begynner å på en måte ikke være helt klokkeklare på det, men så mister de veldig autoritet. Altså bare så det sagt, så blir vi prøvd på brydd på menneskerettighetene, holdt på å si, ikke hvert år, men stadig vekk. Ikke sant? Altså, bare for men de har jo statsrådet først tatt ordet mot dem. Nei, jeg synes hvis jeg har sagt menneskerettigheter dumt, og vi skal blåse i menneskerettighetene. Den har på sin litt mindre elegante måte forsøkt å formulere at den europeiske menneskerettighetsdomstolen og EMK på noen sider kanskje legger for mye bånd på hva en nasjonalstat kan gjøre. Bare ta ett eksempel. Vi jo dømt, for eksempel, til å ha politisk reklame på TV i Norge. Det har den europeiske menneskerettighetsdomstolen sagt at det en del av ytringsfriheten, det sikret av den europeiske menneskerettighetskonvensjonen, som den tolkes av EMD. Jeg mener at det ganske, altså, jeg mener at det et åpenbart eksempel på noe som norske politikere burde bestemme selv. Og det altså, jeg mener at Sylvi Listhaug har håndtert den situasjonen ganske, altså, mindre godt, for å si det på den måten. Men å liksom si at dette en diskusjon du plutselig for eller mot menneskerettigheter, det er Og det var det siste vi fikk på akkurat dette her, så nå må Jens og Hans Petter få komme til ordet de også. Klassekampen skriver masse om dette hver uke. Først Hans Petter, også Jens. Bare forlengelse av det der. Det går an å gjøre den diskusjonen veldig konkret. Det å snakke en ny EU-debatt om Norge. Jeg synes det veldig trist at Arbeiderpartiet har dempet sine koordineringer. Jeg synes det trist at vi ikke diskuterer Europa-spørsmål mer. Konkret norsk politikk, også EU-avtalen. Det ene, og det andre er bare det som jeg sa i min innledning. Når og på hvilken måte kommer de kutta som vi er nødt til å gjøre i Norge? Kommer kuttene? Ja. Skal vi samle opp litt nå, er det greit det? Så Jens også får komme til ordet. Yes. Ja. Nei, altså, det jo også veldig sånn at Arbeiderpartiet og Høyre og Venstre, som nå ute veldig masse mot Listhaug og hele menneskerettighetsgreiene, har jo alle sammen skrevet under på det asyl- og flyktningeforliket, hvor man slår fast at dagens internasjonale konvensjoner ikke tilpasset vår tid, at man bør søke å liksom, endre det. Sånn at Listhaug sier jo noe som for eksempel Arbeiderpartiet og Høyre har skrevet under. Men det var bare en kommentar. En slags innspill der, men det er interessant for både, altså begge her oppe tok jo levert et sånn kraftfullt forsvar for suppe i sentrum da, eller dritten i midten, eller hva det heter nå, og det tror jeg at kan fungere i perioder hvor alle, eller stort sett alle i et samfunn, føler at de får det bedre, og at på en måte staten leverer for dem noe som er bra, og at ting går i rett retning.
Men det er jo ikke gitt at, at Norge vil klare å fortsette å gjøre det, eller at vi gjør det i dag. Og hvilke, hvilke grupper tenker dere at, at det glipper mest for? At, hvem er det vi nå ikke helt klarer å levere for? Jeg ville for eksempel tenkt at vi ser jo, jeg skal side på siden om sysselsettingsraten i Norge, og hvor Arbeiderpartiet mener at Høyre gjør det dårlig, og Høyre prøver å vise frem en graf som viser at den sysselsettingsraten går litt opp og litt ned, litt uavhengig av hvilken regjering som sitter. Men vi ser jo at menn, unge menn, stort sett med lav utdanning, der går det bare dårligere og dårligere og dårligere. Det går én vei. Det er jo en sånn type grunn, kanskje. Men, så det, det kunne jeg godt tenke på å høre litt om, hvem det er man må få med inn, for at ikke noen plutselig skal føle seg så utenfor at den sentrumssuppa får motstand fra noen som står veldig langt ut på en eller annen side. Flott. Har dere tatt det med? Det er EU-debatten, og så er det når kommer kuttet, og så er det da hvilke grupper blir det for. Jeg har tenkt å svare på det helt annet. Takk skal du ha. Men, men EU-debatt, jo kanskje, men jeg tror, altså, jeg tror det Hans Petter selv i VG etterlyser, er egentlig en Europa-debatt mer enn en sånn medlemskaps-EU-debatt, og det er jeg helt enig i. For jeg tror den her, og den prøver liksom å starte en sånn, skal vi bli med i EU? Nå mener jeg den er en ganske dårlig idé. Også EØS, altså, for at realiteten, sånn EØS-avtalen, som jo gjør at vi på nesten alle områder er omfattet av alt det EU bestemmer. Det er bare at vi er ikke med på å bestemme det. Vi har selv stått i den her gangen, og det er helt relevant. Og det som er litt synd, det er, det skal kanskje vi som er veldig sterke tilhengere av EØS ta litt kritikk, for at vi, vi lar ofte vi, de som tar opp problematiske sider ved EØS, der sier vi bare, ja, men dere vil bare ødelegge EØS og sende Norge lukt i avgrunnen. Så det er litt dumt. Og så til Jens, så det, jeg skrev en bok om dette i 2012, som heter Den onde sirkelen. Hei, Jøpten. Ja, det er veldig bra, for det brotskjøpen er veldig kort. Jeg skal lese. Men, dette her, altså, Norge står i fare for å få en ny permanent underklasse, mener jeg. Og hvis du spør hvem er det som, hvem er det som blir står igjen på perrongen? Jo, det er sannsynligvis veldig få av dere som sitter her. Men det er særlig eksemplifisert, ikke sant? Det er ung mann, dropper ut av videregående skole, går inn i et arbeidsmarked i forrykende endring. Han, som ingen Merete også snakket om, ikke sant? Som også da kanskje bor utenfor de store byene, hvor det er kvinneunderskudd, kvinner reiser inn, altså han er et av problemene våre. Og så har du en del med minoritetsbakgrunnen i byen og sånn, som også er en annen utfordring. Og det der med sysselsettingsraten, det er helt riktig at den går opp og ned, men sannheten er at vi har jo over flere år, over flere regjeringer, hatt en økende eller stabil andel av mennesker som står utenfor arbeidslivet på en eller annen måte. Noen er så syke at de kan ikke jobbe, andre er i det der grålandskapet, som betyr at egentlig så er nok arbeidsledigheten i Norge høyere enn det bare arbeidsledighetsstatistikken viser. Så en ting som er liksom optimistisk til slutt da, og det er at det demokratiet må testes på, det er at man klarer å fange sånne nye bølger. Nå er det mye som tyder på at for eksempel kanskje Miljøpartiet kommer til å gjøre det bra. Og for øvrig andre partier som er veldig imot Miljøpartiet. Men det, det er et sunnhetstegn for demokratiet, ikke at Miljøpartiet gjør det bra, men jeg ikke, men det er et sunnhetstegn for demokratiet at man klarer å ta opp i seg liksom nye bølger og trender. Og det må også de etablerte partiene gjøre. Det som blir vanskelig, det er at både som for Høyre og Arbeiderpartiet, for å være det er jo både Høyre og Arbeiderpartiet er jo liksom koalisjoner hvor miljøsaken er, passer litt vanskeligere inn, ikke sant? Arbeiderpartiet har svære blant fagorganiserte oljearbeidere, men skal også ha, være et miljøparti. Høyre er et stort parti også på liksom næringsliv, arbeidsliv, arbeidsplasser, men ønsker også å være et miljøparti, og det betyr at noen ganger så kommer det sånne saker som forsøker å sprenge. Nei, vet du hva, nå ble jeg bare statsviter, ikke politiker. Men poenget er at det er grunn til optimisme, for at så langt så har faktisk det norske demokrati- og partisystemet vist seg å være ganske gode til å ta opp disse nye saker som kommer på dagsorden. Anniken, du får det siste ordet i dag. Vær så god. Jeg vil gjerne holde et forsvar for gode lover og regler i arbeidslivet, selv om det ikke alltid er mest effektivt. Det er kanskje effektivt å si opp renholderne i forsvaret. Men
sannheten er at hvis du har en del sånne regler i arbeidslivet, så er det færre som faller ut. Og vi har en ekstremt samarbeidsvillig fagbevegelse i Norge, hvis du sammenligner med Frankrike og andre land. Fordi de er med på endringer, kanskje konserverende, men de er ekstremt teknologioptimistiske. Du finner jo ikke noen demonstrasjoner mot at du fjerner bompengeringen og erstatter det med maskiner eller teknikk, da. Fordi du har en fagbevegelse som er involvert, og det mener jeg også handler om de marginaliserte. Jeg vil heller ha litt stivbeinte regler i arbeidslivet, fordi vi ser at hvis det slippes opp, så er det enda flere unge menn som faller utenfor. Så jeg vil ikke ha noe system som i Tyskland, hvor det er Merkel og Sosialdemokraten som styrer sammen. Så jeg bare bidrar til at det har vi sett i veldig mange andre land, hvor Sosialdemokraterne og de konservative har styrt sammen, at det kommer populister opp på siden. Så det vil jeg bare ikke anbefale. Okay, og greit, så, altså, vi er enige om pensjonsreformen, forsvarsforlik og sånn, men jeg tror vi la vennskapet ligge der. Handlingsreglene har vært kanskje litt... Da er det rett hjem for oss å skrive sånn der, jeg avviser ny regjeringsalternativ. Men det handler jo om, altså med si kort, og så handler det jo om da yrkesfakene som Tove er inne på. Jeg kan holde et langt foredrag om marginalisert. Jeg skrev den første stortingsmeldingen om mannen noensinne. Der står det mange ting. Europa. Der er vi dårlige, men det er også veldig mange andre europeiske land. Arbeiderpartiets program fikk tegnekast 5 av Europabevegelsen. Les hele. Men hvis du leser det, så er det et veldig europavennlig program. Men det er, som Torbjørn sier, medlemskap kommer ikke opp i neste periode. Kutt blir jo. Hvis vi skal følge det som heter 3%-banen, så er det jo ikke mer penger enn til forsvarsforliket, nasjonalt transportplan og pensjoner. Vi skal få til mer på andre områder, så må vi enten øke skattene eller kutte. Så den diskusjonen kommer nå, for norsk politikk kommer til å bli mer orientert omkring knapphet på goder i tiden som kommer. Om det vil øke eller redusere oppslutningen om politikere, det er for tidlig å si, men det blir i hvert fall bedre å ha med seg den unge generasjonen i det politiske ordskiftet i tida som kommer, enn min generasjon, som kanskje var på bom i norsk historie, når det gjaldt interesse for politikk. Takk til deg! Tusen takk for i dag. Det vi alle må si til hverandre nå, det er jo godt valg. Det er det viktigste nå. Vi må løpe og stemme alle sammen, de av oss som ikke har gjort det. Noen mente jo selvfølgelig til valgdagen. Jeg vil da virkelig på det innerligste takke de som har deltatt her i dag. Torbjørn Riesaksen, Anniken Huitfeldt, Simen Ekern, Hans-Petter Sjøli, Ingrid Hoppetad og Jens Kiel for å ha laget en veldig god debatt. Dette har vært et eksperiment, og jeg er veldig glad for at dere ble med på det. Og vi håper at riksdebatten kan lede videre i andre former på det. Jeg vil nå bare henvide oppmerksomheten til det som skal skje neste uke, nemlig at ungdommen skal ta over. Det blir ta over 2017, som kommer da i full drift fra onsdagen, med egne omvisninger, egne utstillinger, drift av kafé og butikk, og fagdager for andre elever og så videre. Så det blir veldig spennende. Så vi oppfordrer alle til å komme her, de av dere som allerede ikke er de elevene vi nå snakker om. Så det er et veldig viktig prosjekt, som vi håper veldig mye kommer ut av. Ellers så skal jeg ta på en liten ting til. Den 16. september så er det en jernverkslørdag her, så jeg bare driver litt reklam for det. Mer informasjon kommer om det også. Alt til slutt så vil jeg gjerne ha fram alle deltakerne her på podiet. Så vi får tatt noen fine utgaver. Her er det ferdigplass. På knes. Bad selfie. Og det samme